Tappe, hvorfor har du ikke laget videoer de siste ukene? Fire veninner med forskjellige drømmer og mål. Du har funnet ut at du skal gjøre et offentlig prosjekt om en fyr du ikke aner hva heter. Vi blir med når de prøver, feiler, krangler og ler sammen i søken etter kjærligheten. Gutter tar aldri hint. Hvorfor er kjærlighet så sinnssykt vanskelig? Dette er jentenes egne historier fortalt på deres måte. Dette er Boats. Nei, her har du det. Jeg klarte å finne det mest cringy innholdet som noensinne er laget på norsk YouTube. Utenom Prebz & Dennis rap battle, of course. Jeg har sick rhymes, yo. Jeg har ingen grenser. Skal starte en ny YouTube-kanal kalt Ingen Bergenser. Hei, Dennis, prøver du å showe? Høres mer ut som du har fått en brostein i hoppet. Du kommer fra samme land, men du roter. Har jo aldri kjørt en snøskuter. Eller, det var ikke jeg som fant det, det var dama. Jeg hadde aldri trykt meg inn på noe sånn dritt, liksom, dere vet det. Men uansett var det dette her som ga meg så kraftig AIDS at jeg liksom ikke har klart å lage videoer siden den 7. desember. Så tusen takk for den, Nordic. Setter kjempestor pris på det. Men uansett da, siden jeg har blitt såpass preget av all den dritten her, så tenkte jeg at jeg skulle være en super drittsekk og la dere gå gjennom akkurat det samme. Her er Boats. I et tragisk forsøk på å tiltrekke seg eldre seere, har Nordic samlet sammen Nordic Screens-eliten, bestående av den utdaterte MGP Junior-stjernen. La meg ta deg med til drømmeland, hvor hver en drøm blir sann. La meg vise deg en verdens... Jeg går på BI. Sa jeg at jeg går på BI? Her er mine BI-friends, og her er BI. BI-venn min og jeg. BI. BI-pay, da. Jeg er en fullmåne om dagen, men om natten er jeg en appelsin. Jeg slo nettopp opp med dama og har et veldig sterkt behov for å vise at jeg har drag. Og den kvinnelige Drake. Hele sammen, hvordan går det med dere? Jeg håper det går bra med dere, det går bra med meg. Sett deg ned for 8 timer med underholdning med scener som dette. Jeg har et ekstremt stort crush på en dude, og det er veldig, veldig vanskelig. Fordi jeg vet ikke helt hva som skjer, på en måte, hvis det gir noe mening. Og alder er jo et problem også, fordi han er jo litt eldre enn meg. Hvorfor er kjærlighet og forelskelse så sinnssykt vanskelig? Hvem er det? Kjenner vi han? Ja, dere gjør det. Hæ? Seriøst? Så har du ikke sagt noe? Han er i Nordic Screens. Hæ? Gjør du? Det er nesten bare raringer i Nordic Screens. Det er sant. Det er jo sant. Nei, han her er i hvert fall ikke raring. Oi, er der, ja. Ja, hvem er det da? Vis oss kanalen. Ja, ok, da. Greit. Altså, det har falt på personligheten hans, mer enn noe annet. Ja, men hun sto jo i doggy. Det var veldig naturlig for meg å bare smette ned og sette meg på alle fire, så jeg er på knæra og liksom ta den ut, da. Og så tok jeg den ut. Og med en gang jeg tok den ut, da, så uten å se på den, så bare lukta det helt sykt vondt, liksom. Det var bare sånn, eller buttpluggen var ren og fin, men akkurat på tuppen av buttpluggen, liksom, så var det en liten klump, da. Den lå oppe der, og den bare ødela eimen i hele rommet, liksom. Altså, ikke bare er den så sinnssykt bra, men på en måte, det er sånn som man bare kjenner seg så bra igjen i, da, på en måte. Det er ikke noe sånn glad låt, det er litt sånn... Jeg tror det er en slags trøstelåt, da. Jeg tror kanskje det kan reflektere litt han selv også nå. Kan hende at han har det ganske vanskelig. Jeg tenker i hvert fall sånn at nå trenger virkelig Kuste støtte, liksom. Altså, han virker jo superdeppa. Kuste fortjener virkelig noen bedre. Ja, noen som meg. Selvfølgelig, fordi Kuste fortjener noen som ikke får bæsj på buttpluggen hans. Undre deg over hva som er ekte og fake. Merk hvordan organene dine vrir seg i de mest dramatiske, cringy scenene. Ja, nei, men jeg er ikke sint. Det går bra. Hvordan går det med Kim Kusta? Går det med? Vel, altså... Jeg vet ikke. Men liksom, han er bare så helt fantastisk på alle mulige måter. Han er sånn sånn... Personligheten hans. Hva var det for noe? Sykt kjekk, altså, Kim er bare... Høl hvor rørt du blir når Nordic tar opp seriøse temaer som er det greit med 10 års aldersforskjell mellom en mann og en jente? Og det selvfølgelig viser seg at det er greit, fordi det er vel greit, er det ikke det? Right?
Alt dette i en fin og barnevennlig versjon av Skam. Dro vi hjem til han, og så bare pratet vi enda mer, og så somnet jeg der. Og ja, nå er det sånn klokket sånn 7 om morgenen nå, og nå er jeg hjemme igjen. Fordi ja, dere bare sov sammen, sure. Ja. Shit, om jeg klokka. Når du tror Nordic ikke kan overgå seg selv med cringe-youtubere. Boats.